Det her er Jon. Han har nylig lansert sitt første produkt til stor begeistring fra publikum. En kunde har allerede bestilt produktet, og Jon og de ansatte jobber dag og natt for at alle dokumentene skal være i orden før han stolt sender produktet av gårde. Men på tollkontoret i Qatar er de dessverre ikke like imponert. Dokumentene er ikke godkjent av Utenriksdepartementet, og Jon må betale et overraskende høyt gebyr, og leveransen forsinkes. I Kina venter en annen kunde utålmodig på produktet. Denne gangen er Jon nøye. Han sjekker at de nødvendige dokumentene er på plass før leveransen gjøres. På tollkontoret er de fornøyd, men noe mangler. Produktet mangler et sunnhetssertifikat og står i fare for å bli destruert. Hadde bare Jon brukt eksporthåndboka fra Innovasjon Norge, kunne mange problem og høye kostnader vært unngått. Innovasjon Norge gir deg informasjon om handelsregler verden over. Det styrker dine forhandlinger med kunden, din evne til å levere som avtalt, og sist men ikke minst få betalt.